Bare for å si litt om han. Han altså utrolig mange forskjellige ting. Da. Han musiker, forfatter, med å lage tegneserier. Og så han taleskriver i Justisdepartementet, og det jeg ikke visste før rett før nå, det at du i tillegg jurist, utdannet jurist. Så liksom, ja, ok, du veldig mye forskjellig, kan du si. Du har spilt i en del band. Whooper, for eksempel. Det ikke bare en hamburger. Det også et band som ble nominert til Spellemannsprisen i 2001. Det ikke verst. Og har spilt i flere band da, og da var det jo bare naturlig at han debuterte med en roman som heter Et bra band, som handler om å være i band. Og har da altså skrevet 5 romaner og en novellesamling. Men hit til Stavanger har du kommet fordi at du ikke spesielt god å sove. Endelig fikk jeg noe ut av det også. Ja, sant? Det fint hvis jeg kan. Aldri så galt at det ikke godt for et eller annet. Men hvor tid var det egentlig du sluttet å sove? Jeg sluttet å sove da jeg sluttet å studere og flyttet til Oslo for å begynne å jobbe. Det var vel cirka i 2001-2002. Altså for 17 år siden. Ja. Ja. Og da det jo sånn at det mange av oss som synes at vi for så vidt liksom, sov dårlig i natt. Hvor mange vil si at de jevnt over sover kjempegodt opp med en hånd? Hvor mange vil si jevnt over at de gjerne skulle sove mer, eller at de sliter med søvn? Mange. Men det en forskjell på å føle at du ikke sover spesielt godt og ha det du har, som insomni. Ja. Kan du forklare litt om hva som forskjellen på å... Ja, altså, der noen kriterier som har kommet på plass nå de siste årene. Og jeg har jo skjønt at søvn veldig subjektivt, for når jeg klaget på søvnen min tidligere, jeg kunne si sånn, og da hadde jeg kanskje vært oppe 2-3 netter på rad, så sa jeg til min venn, som jeg alltid ringte om morgenen og klaget til, at jeg sover så dårlig. Og da svarte han alltid, jeg også. Jeg lå til klokka var 11:30 i går kveld før jeg sovna. Jeg fikk liksom aldri forståelse, og da jeg skjønte at søvn så subjektivt, og å slite med søvn kan være, det en lang, sånn svær skala på en måte. Da. Men kriteriene ganske klare nå, da. Det at du skal du må ligge våken altså du må ligge våken i en time eller mer før du sovner, eller du må våkne en time før du skal for tidlig på en måte, eller du må våkne flere ganger i løpet av natta. Og dette her må vedvare i 3 måneder cirka, eller mer, før det på en måte kronisk. Og det aller viktigste at det må gå utover dagen din. Altså du må oppleve nedsatt livskvalitet på en måte. At du sliter fordi du har søvnmangel. Ja. Hva som skjer med deg når du ikke sover? Ja, det skjer veldig mye. Altså, appetitten min øker. Så jeg helt sånn bunnløs. Jeg spiser. Og jeg blir ekstremt sånn problemfokusert. Altså, jeg vanligvis ganske sånn konstruktiv typer, men da ser jeg bare trøbbel, liksom. Og så blir jeg veldig sånn hudløs på en måte. Altså intimzoner øker noe enormt da. Så omgjenges folk, også bare ute i trafikken, liksom veldig sånn invaderende. Ja, og så jeg vil jo egentlig bare legge meg ned hele tiden. Da. Jeg ikke søvnig, men jeg trøtt da. Ja. Ja. Så det både fysiske og psykiske ting som skjer med kroppen, rett og slett. Hvorfor trenger vi søvn? Ja, det vet jo vi ikke. Det jo det som så utrolig. Da. Vi ikke helt sikre, liksom. Men søvnforskere har veldig mange teorier, liksom. Det for å spare krefter. Men vi har funnet ut at de kreftene vi sparer på å ligge en hel natt, tilsvarer et pølsebrød. Så det ikke så mye å hente der, da. Og så det selvfølgelig noen som mener at det for å reparere kroppen, altså sår og skade og sånn vi har i løpet, altså muskelbruk og sånn, de skal liksom repareres i løpet av natta. Og så det alt som skjer oppe i hjernen. Blant annet så har man funnet ut at det handler med humøret, da, at det koblinger mellom den emosjonelle gasspedalen og den emosjonelle bremsen, liksom. Det som gjør oss stabile i humør, da. Den koblingen styrkes ved god søvn, og når du ikke sover, så blir den veldig tynnslitt. Da. Og det derfor vi blir så lett sinte, men også veldig lett
hysteriske og glade da, når vi sover. Eller i hvert fall når jeg ikke sover. Men det er ikke sånn forskerne er ikke sikre på akkurat hva som skjer og hvorfor vi må sove. Det er liksom et sett med teorier man antar altså er liksom grunnen til at vi må sove. Da. Hvor mye må vi sove? Det er også veldig subjektivt. Altså det er veldig individuelt. Jeg snakket med en forsker som heter Bjørn Bjorvatn, og han sa det at jeg fortalte ham historien min da når jeg jobbet med boka. Så sa han at det kan godt hende at du har fått disse problemene her nå, fordi du egentlig trenger veldig lite søvn, og så har du drevet og trodd at du må ligge hele natta for å få sove, og så har du kommet inn i denne dårlige sirkelen. Liksom. Så noen trenger... Jeg fungerer veldig bra på 4-5 timer, og kona mi hun må ha nesten sånn 12-13 timer. Liksom. Så folk er veldig forskjellige. Da. Ja. Og så det... Ja, sånn som vi lever i dag, så legger vi oss jo da på et visst tidspunkt på kvelden, og så sover vi i et strekk frem til på morgenen. Da. Og så kan jeg jo snakke om hva som er naturlig eller ikke, men det var ikke sånn folk opprinnelig sov. Nei, det er ikke så mange år siden, eller så mange 100 år siden, at vi fulgte et helt annet mønster. Da gikk man og la seg når det var mørkt, det vil si i 7-8-tida, da gikk sola ned. Og så sov man frem til 12-1 på natta, kanskje, våkna i bekmørket, da, og var oppe i et par timer, og gjorde det som folk kunne gjøre i mørket. De hadde sikkert sex, og kanskje de ba til Gud, kanskje de, jeg vet ikke, drev med tegning eller kunst og sånne ting, og så gikk de og la seg igjen, og så sov de til sola stod opp. Og det har også vært forskning, altså det har vært forsøk på å utsette folk i dag da, for bare naturlig lys, det vil si all kunstig belysning er borte, og kun følge sola, og da har de faktisk etter noen dager eller uker falt inn i det mønsteret igjen. Da. Og jeg merker det selv hver gang jeg legger ungene mine, i 7-8-tida, så blir jeg stuptrøtt, liksom. Og hvis jeg sovner da, så våkner jeg klokka 12-1, liksom. Så det er akkurat dette gamle mønsteret i oss da. Så det høres ut som et sånn element av biologi eller biologisk klokke, eller, Ja. altså ikke, og da snakker ikke om barnefødsler, men søvn da, sånn på døgnet. Har vi rodet til den biologiske rytmen da med det moderne livet? Ja, altså vi brøt jo det mønsteret og begynte å legge oss senere, og så vi liksom i en bolk i stedet for. Men nå er jo liksom det også i ferd med å ødelegges på en måte, da, for natta forsvinner jo på en måte. Vi lyser opp kveldene, og så har vi så mye annet vi har lyst til å holde på med på kvelden og på natta, og gjerne på morgenen også. Så søvn har på en måte, natta og dermed søvn har jo forsvunnet mer og mer da, de siste 100 årene. Ja. Og så er det tillegg sånn at forskning viser at hvis du da ikke sover, så får du alle disse problemene, men du dør også tidligere, og sannsynligheten er stor for at større for at du får alvorlige sykdommer og kreft. Ja. Så det er veldig mye lystige ting å tenke på når du ligger der. Dette her er jo en av de tingene som jeg irriterte meg over, for litt av jeg skrev den boka også, for det er sånn, jeg vet jo at søvn er viktig. Det er ikke den infoen jeg trenger, liksom. Og det er sånn typisk sånn dagbladsak, sånn, der står sånn, her er skrekklista hvis du får for lite søvn. Sant? Det er sånn hjertestopp og kreft og alt mulig sånn som skjer da. Og det er jo informasjonen på en måte ment til folk som burde gå og legge seg. Og det er liksom denne her infoen som jeg trenger, sånn som vet at søvn er viktig, men vi får ikke det til likevel. Det var på en måte jeg tenkte i boka, det var et informasjonsbehov der da, for sånn som jeg. Men når du da, var det veldig sånn tydelig for deg at du sluttet å sove? Altså, hadde du sovet som en unge frem til du da flyttet til Oslo, og så var det plutselig sånn, nå slutter vi med det, eller var det en sånn glidende overgang? Altså, hvor tid oppdaget du at dette var et problem som du måtte gjøre noe med utover og bare prøve å gå og legge deg? Det kom veldig brått. Det kom nesten sånn, plutselig så lå jeg en hel natt, og så var det natt nummer 2 og natt nummer 3, og jeg skjønte ingenting. Og jeg bare gikk rundt, og jeg sa det til folk også, jeg har ikke sovet i natt, jeg fatter ikke hva som skjer med meg, liksom. Og jeg hadde vært veldig sånn sårbar for søvn før det også. Altså jeg kunne liksom ligge lenge før jeg sovnet og så videre, men det hadde aldri vært et problem da.
Kanskje fordi jeg var student, ikke sant? For da merker jo du har et helt annet forhold til tid da. Og nå måtte jeg plutselig på jobb, så det kom veldig sånn plutselig. Men hva kom det da, vet du det? Det kan være veldig mange. Jeg vet fremdeles ikke hva det kunne komme. Det kunne komme etter den overgangen fra studie til jobb. Det kunne komme etter at jeg var veldig ambisiøs på den tiden. Jeg skulle liksom lykkes med 2 band, og som forfatter, og på jobb, og det var ikke måte på, liksom. Så jeg var litt sånn stresset, da. Jeg vet ikke. Nei. Ja, for du inne på det selv nå, altså, men altså, din ambisjon er at du skal bli rockstjerne, stor forfatter, vinne Nobelprisen det aller helst, lykkes på jobb. Nå har du i tillegg da fått noen unger, du skal være en god far for, så skal du være en god ektemann, og så skal du ta vare på familie og venner og sånt. Og det høres jo ut som et sånn moderne liv fullt av selvrealisering og masse sånn egentlig selvpålagte krav da. Ja. Det er jo veldig dårlig, eller det er jo veldig komplisert å kombinere det med å flate helt ut og slappe av og skru av hodet. Ja, og jeg driver og prøver å kutte ut ting. Det gjør jeg egentlig hele tiden. Da. Jeg prøver hele tiden å kutte ut ting. Hvordan går det da? Det går sånn passe. Altså, jeg kutter ut ting, og så kommer det nye ting inn bakdøra, liksom. Så, nei, men det er jo en sånn moderne greie da, å holde på med masse forskjellige ting hele tiden, og ha liksom masse små hjul surrende, liksom. Og det er klart at det er jo fryktelig usunt for søvn. Og så gjelder det enormt mange i Norge. Jeg tror det er 500 000 eller hva det er for noe som sliter med søvnen. Ja. Og Norge, Norge er en del av den moderne verden. De driver og realiserer seg selv både i Danmark og Amerika. Ja. Jeg har hørt det. Men, ja, jeg har hørt rykter om det. Men Norge har en større andel av søvnproblem enn en del andre land. Ja. Eller det øker mer i Norge, står det i boka di. Ja, jo, til en viss... Altså... Jeg bare siterer. Ja. Jo da, til en viss grad, liksom. Men hvorfor skulle det være noe typisk i Norge som skulle tilsi dette? Kanskje at vi ligger så langt nord, jeg vet ikke, for det har jo med døgnrytme å gjøre også. Da. Altså det er ikke sunt å ha disse her mørketider og sånn, liksom. Men jeg vet ikke. Jeg har ikke forklart meg hvorfor nordmenn sliter ekstra mye med søvn. Nei. Det gjør ikke. Men 15,5% av den voksne befolkningen i Norge har insomni, da. Eller alvorlige søvnproblemer, det er vel det som er betegnelsen. Ja. Og jeg tror alle ligger der og vrir seg og lurer på hvorfor. Hva gjorde du for å finne det ut, eller komme deg ut av dette? For dette er også en bok om ditt forsøk på å sovne. Ja. Nei, altså, jeg begynte jo først med det de aller fleste begynner med, det vil si piller. Det hadde gått et år, og så skjønte jeg at dette her er jo alvorlig, og det forsvinner ikke av seg selv. Så da fikk jeg sovepiller, og jeg ble jo egentlig helt avhengig av de pillene. For at å ta en sånn sovepille og få sove om natta, det utgjorde all forskjellen på dagen etterpå. Da. Men etter en stund, etter et år eller to, så sluttet de å virke. Og jeg hadde bare bivirkningene igjen, liksom. Så jeg gikk rundt og var i sånn døs hele dagen, uten at pillen fungerte. Liksom. Og så var det å kutte ut dem, og så var det å begynne på alle disse andre tingene som egentlig jeg er helt sikker på alle søvnløse har vurdert eller prøvd. Det vil si hypnose og yoga og meditasjon og te, og altså, ja, den der runden der da. Ja. Og så gir du opp det igjen, og så fortsetter du bare sånn som det var, og så blir du desperat igjen etter 3-4 år, og så går du på samme runde en gang til. Og det var jeg tror kanskje det var 3. gangen jeg begynte på dette, da hadde jeg holdt på med i 16 år, så tenkte jeg at dette funker jo ikke. Hva er dette egentlig? Hvorfor får jeg ikke vite hva som er insomni? Og hva er det jeg kan gjøre? Liksom? Legene hadde jo heller, de har bare piller til meg, har ingenting annet å hjelpe med. Liksom. Ja, fordi det ikke finnes noe annet? Jo, det finnes jo noe, men jeg måtte jo skrive en bok da, for å finne ut hva det var. Liksom. Ja. Er det ikke litt rart at hvis dette er noe som angår 15,5% av den voksne norske befolkningen, at helsevesenet ikke, at fastlegen ikke vet mer om det? Det er veldig, veldig rart. Og i England så kaller de dette her for medisinens askepotter, for at det havner mellom, eller det har i hvert fall havnet mellom 2 stoler. Alle sier for eksempel til meg, det har jeg alltid hørt, du må dra på søvnlaboratorium, du må få en søvnutredning. Men det er jo det fysiologiske ved søvn, det vil si folk som har søvnapné og sånne ting, da. Det vil si problemer med svelg og sånn. Mens det jeg sliter med sitter jo i hodet på en måte, da. Det tilhører psykologien og kanskje nevrologien. Da. Så du havner liksom mellom 2 stoler. Liksom.
Er det en spesiell type folk, eller folk i spesielle livssituasjoner, eller av spesielle aldre eller kjønn, eller sånt, som opplever dette her? Det kan nok ramme alle. Men Bjørn Bjorvatn, søvnforsker, han sier at det er nok litt mer vanlig at det er sånn samvittighetsfulle mennesker som gjerne vil godt. Ja. Sier han da, altså, ja. De får nok... Du bare sitter der forskeren, du. Det er greit. Ja. Samvittighetsfulle. Store menn. Ja. Kreative. Litt sensible. Ja, litt sensible kanskje, ja. Overempatiske mennesker. Ja. De gode du spurte? Ja. Og jeg visste hva som kom. Tenkte bare så vidt jeg en sjanse til å skinne litt her nå. Ja. Men jeg kan også si at det kan ramme alle, og det kan også ramme folk i ulike livssituasjoner da. Skilsmisse, depresjon, stress på jobb og sånne ting. Men det som er veldig viktig å vite, og det visste ikke jeg da, det er at den årsaken som satte dette i gang, den kan falle bort. Ikke sant? Du kan komme deg over skilsmissa, eller du kan komme deg over depresjon, men den sirkelen som du har startet, den fortsetter. Ikke sant? Så dette her med å se etter årsaken til hvorfor du sover dårlig, det er ikke alltid det fører frem. Da. Glem det. Det sier Bjorvatn også. Altså, glem årsak. Bare fiks opp i denne onde sirkelen. Bryt sirkelen. Ja, hvordan gjør du det? Ja, det er på en måte denne løsningen som som vi ikke skal avsløre helt. Jo da, vi kan avsløre. Det er veldig... En slags krimbok. Hvis det ikke kommer helt på slutten. Nei, altså folk blir veldig skuffet når jeg forklarer løsninger, for det er veldig tung, og det krever disiplin da. Og det er ikke noe mirakelkur, det er egentlig bare sunn fornuft. Det handler om søvnhygiene. Du må slutte å prøve å ligge lengst mulig i senga for å få nok søvn. Du må heller sitte oppe og bli ordentlig søvnig. Og det jeg driver med nå, det er at jeg legger meg i 2-tida på natta, og så faller jeg i dyp søvn, og så står jeg opp 6, eller halv 7 står jeg opp hver morgen. Og så må jeg holde meg våken til neste natt. Og da sliter du på til kroppen ut, men du bryter alle disse uvanene også da, med å gå og legge seg tidlig og ligge våken i senga. Så kroppen lærer seg, av hjernen ikke minst, lærer seg at senga er til for å sove. Senga er ikke til for å ligge våken og engste seg. Liksom. Med tanke på markedet, 15,5% av alle nordmenn har insomni, og masse andre sliter med søvn. Hvorfor skrev du ikke bare selvhjelpsbok? Hvorfor skrev du ikke en selvhjelpsbok? Ja. Det er jo et kjempemarked. Altså, det gikk jo bra med den også. Sven Egil Omdal ga den terningkast 6 i Aftenbladet, bare så dere vet det. Ja. Nei, det er fordi jeg forstod at der finnes ikke en enkel løsning. Da. Altså jeg har lest selvhjelpsbøker på søvn. Det var jo en del av researchen til denne boka. Liksom. Og de er bare så sinnssykt irriterende, de bøkene. For at det er ikke noe, det er null nytte. Ofte skrevet av folk som overhodet ikke har problemer med søvn. Og som heller ikke, du skjønner ikke helt hva det er. Det er sånn de life coaches og sånne folk da. Og så er det helt sånn ubrukelige råd også da. Det er gjerne sånn, ha føttene dine i, eller prøv å stå var et av rådene. Det mest irriterende var vel, prøv å se på søvn som en hot date. Altså du skal møte en kjæreste, du skal kose deg med og sånn. Det er sånn, du blir så provosert da. Og det er ikke, søvnløse er jo desperate, sant? Og leter og prøver alt, men der finnes dessverre ikke en sånn mirakelkur. Det finnes ikke noe sånn du bare gjør, og så plutselig sover du. Du må gjøre sånn som jeg sa, du må bryte sirkelen og drive med søvnhygiene, og det er hardt og tungt. Men det funker. En annen nærliggende ting for en skjønnlitterær forfatter som bestemmer seg for å skrive en bok om søvnløshet, ville være å skrive en roman. For eksempel hvis du har skrevet 5 romaner før. Jo, men jeg gjorde Hvorfor gjorde du ikke det? Jeg gjorde det. Ja da, jeg skrev først en roman. Det funket ikke så veldig bra. Og så skrev... Og hvorfor funket ikke det så veldig bra? Nei, hvorfor gjorde ikke det? Altså, det er vel, jeg tror det er for at søvn altså søvnløshet er en tilstand da. Det er liksom det er bare noe du er liksom. Så det mangler framdrift på en måte da. det sto veldig stille. Og så forsøk 2, da prøvde jeg å skrive en ren sånn fagbok, altså nesten som en essaysamling. Det funker heller ikke. Men du skrev begge disse tingene først? Ja, dette er forsøk 3. Og det var da jeg skjønte at
historien er jo det alt jeg gjør for å få sove, altså min jakt på sannheten, da, min jakt på vitenskapen, og alt det forsøket og min desperasjon, det er framdrifta, liksom. Og da falt alt det andre på plass, da. Så jeg prøvde å skrive roman, men det gikk ikke. Men hva er fordelen med at det har blitt sånn som dette? Fordelen er jo at du lærer masse. Det fortellende sakprosa er vel det, tenker jeg da. Så du får lært masse, du får trøst, ikke minst. Jeg har fått veldig mye meldinger fra folk som sliter med søvn, som er bare sånn endelig noen som lever det livet jeg lever, liksom. Så du får det som den der medmenneskelige greia og trøsten, og så får du lære litt om hva det er som hva du sliter med, da, for at det finnes veldig lite vitenskap på insomni. Jeg forstod det jo sånn at i perioder så snakket du ikke så høyt om dette, og du vil liksom ikke ha så mye oppmerksomhet om det. Da hadde du lurt å gi ut en bok. Stå frem. Men det, altså, og da blir du jo fort han der søvntypen da. Ja, nå er jeg søvntypen. Ja. Føler du får passe litt med oppmerksomhet nå da? Altså, er det en sånn... Hvis liksom, når ringetelefonen har hele tiden sånne søvnløse, eller er det greit? Det er helt greit, faktisk. Og jeg vil jo hjelpe folk, da. Altså, jeg vil jo gjerne at folk skal få vite det jeg vet, det jeg nå har lært. Og dette med at det er alltid hemmelig, det er litt sånn, jeg tror at det er litt skambelagt da, det var det for min del, for at det er veldig lett, jeg tror at det er veldig mange, som var jeg selv også da, at du tenker at hvis noen sliter med søvnen, altså sliter alvorlig med søvnen, så ligger det noe bak da, at sånn som jeg snakket om i sted, du går gjennom noe på hjemmefronten, du er deprimert, du sliter med et eller annet liksom. Men er ikke det en nærliggende tanke? Jo, det er en nærliggende tanke, og det er derfor man holder litt kjeft om alvorlige søvnproblemer. Men nå vet jeg at det er ikke det lenger. Det er bare denne onde sirkelen er inne, liksom. Og grunnen til at jeg en gang begynte å sove dårlig, den er ikke interessant lenger. Nei. Ja. I og med at du da også har jobbet med språk og sånt, så formulerer du jo litt annerledes enn en søvnforsker gjør. Du skriver for eksempel at «Jeg vet ikke hvorfor jeg blør bare». Altså du har fått et sår, så tenker du at det skår deg på et eller annet, men du bare blør. Ja. Men det må jo være en lang prosess å komme frem til å bli sånn avklart i forhold til det, for jeg tror de fleste av oss ligger og roterer i den senga og lurer på hvorfor gjør jeg ikke dette da? Jeg får ikke sove. Ja. Men nå sover du godt nå da, eller liksom, er det liksom greit nå på et vis? Det er mye lettere å leve med, i hvert fall. Altså, jeg har dårlig netter fremdeles, men nå har jeg liksom en kasse med verktøy som jeg vet jeg kan bruke, og blir det for ille, så kan jeg alltid ty til denne metoden. Det var nok mye verre før, når jeg bare gikk rundt i svime, og jeg forstod ikke hva som var greia. Og gikk også rundt og liksom mistenkte ting i livet mitt. Da. Hvorfor sov jeg ikke? Så liksom på kona mi og sa, er det noe der, liksom? Er det jobben min? Altså, jeg gikk liksom rundt og mistenkte mitt eget liv. Da, hva er det som er årsaken til at jeg ikke får sove? Nå vet jeg at det handler bare om søvningen. Liksom. Hvordan håndterte omgivelsene dine at du ikke sov? Altså kona di og familie, unger og alt dette her? Jo, det var jo tema i mange år, men til slutt så må du bare slutte å prate om det. Liksom. Jeg kan ikke liksom ta den her, hvordan sov i natta? Nei, altså, jeg kan ikke ta den historien hver morgen, ikke sant? Nei, men det kona de vil måtte forholde seg til, det er hvis du går rundt som en sånn zombie og er så helt sånn hudløse og oppfarende og nervøse, eller ikke klarer liksom å... Det krever jo et støtteapparat eller en gjeng rundt deg som skal håndtere det da. Jeg er blitt god til å sette inn støtet der jeg må da. Så jeg holder ut på en måte, og så får jeg liksom slappe av når jeg kan da. Nå er det jo masse, hvis du driver og sover nå, så er det jo masse tid du ikke får brukt til å skrive sanger og se filmer og gjøre alle de tingene du gjorde når du ikke sov. For du har gjort en masse ting, du har hatt en masse timer der du ikke sov. Hva gjorde du da? Altså, du får flere timer i døgnet, men samtidig så er batteriet tomt da, ikke sant? Og jeg skriver jo om morgenen, for eksempel, og jeg merker jo det at jeg
har jeg sovet godt, så kan jeg holde på lenge. Har jeg sovet dårlig, så går det veldig fort før jeg tenker at dette her er søppel, dette orker jeg, dette her er sånt. Fordi du klarer ikke, når du ikke har sovet, så blir du veldig sånn, ja, sånn som jeg sa i stedet, du blir problemorientert, liksom. Så det er veldig vanskelig å overbevise deg selv om at du for eksempel har laget god litteratur eller god musikk. Ikke sant? Ja. Så du blir litt sånn, du er mer oppe, men du er ikke så veldig mer produktiv. Ja. Et annet sitat jeg noterte meg var altså mitt forhold til søvn ligner mye på mitt forhold til skriving. Jo mer bevisst jeg er på at jeg sitter og skriver, desto vanskeligere er det. Kvaliteten forringes også, både på skrivingen og sovingen. Ja. Så skriving og soving, de tangerer hverandre i... Ja, du prøver jo å ikke tenke på at du sitter og skriver, ikke sant? For det er jo da det flyter. Sånn er det med soving også. Trikset er jo selvfølgelig å bare legge seg ned og ikke begynne å tenke at nå skal jeg sove, ikke sant? Ja. Og det var jo litt sånn mareritt med denne boka her nå, for at ved å skrive om søvnplagene mine, så ga jeg jo dem veldig mye plass. Så det ble jo mye verre en stund da. Ja. Og kona mi også var sånn, den jævla boka, altså. Plutselig så sov jeg liksom enda dårligere, så det virker ikke så veldig konstruktivt der en stund da, men ja. Boka om søvnløsheten din ga deg masse søvnløse netter. Ja. Gjett om. Toppstemning. En annen fin formulering var at, liksom, om hva søvn er for noe, hvorfor vi sover da. Søvnen er ikke bare hvile, den er opphold, den er punktummet i en lang setning. Den er det etterlengtede klippet i filmen. Den er nåden, slik at noe kan opphøre og noe annet kan komme. Det er en veldig sånn poetisk måte å fremstille søvn på, egentlig. Altså. Ja. Og det er noe av det verste med å slite med søvn. Det er at du kan ikke tenke snart kommer kvelden, snart kommer natta, og så får jeg sove. Ikke sant? For at du vet ikke. Det er det verste. Da. Du har liksom sovet dårlig i 2 netter, og så vet du at det natt 3 kan også... Så du har ikke dette her... det lyet da, altså du kan ikke liksom, denne beskyttelsen, det lyet som en nattesøvn kan utgjøre, liksom. Det mister du. Det er egentlig det verste med å være søvnløs. Ja. Hva skjer med folk hvis de da ikke får hjelp? Altså, jeg ser for meg at folk blir, altså folk blir litt galne i hodet av ikke sove, og medikamentbruken på sovepiller i Norge tyder på at folk er desperate. I ytterste instans så kan det gå veldig dårlig med folk som ikke sover, hvis de ikke får sove. Ja. Det kan det, og det verste, altså det mest deprimerende, på en måte, og det jeg fant ut når jeg holdt på med boka, det var jo alle de unge mennesker som sover dårlig. Altså folk som, jeg fikk jo når jeg var 30 år cirka, de er 30 år gammel, sånn midt i livet, mens jeg snakket med folk som var sånn 19 år, og jeg hørte også historier om ungdom på ungdomsskolen, altså nesten barn da, som sliter med søvn, og som begynner på melatonin og sånne ting. Det høres jo helt grusomt ut å liksom starte livet uten å ha et normalt forhold til søvn. Og da kommer vi innom det klassiske med middelaldrende grunn til å bekymre oss for disse ungene som ligger og ser på iPaden sin til klokka 2-3 om natta. For det er ikke nødvendigvis gunstig hvis du skal sove godt. Det er ikke det. For det første så er jo dette her som vi vet med skjermbruk og blått lys og sånn, altså du ødelegger denne melatoninutskillelsen i kroppen, den kommer ikke, eller den kommer alt for sent. Det er det ene. Og det andre er jo selvfølgelig at du aktiviseres. Altså du blir oppspilt og søsen liksom, når du egentlig skal roe deg ned og gå og legge det. Så det er ikke bra. Nei. Men samtidig så er det også ulike søvnfaser i et menneske sitt liv, sånn at ungdom er ikke innstilt på at de skal legge seg klokka 8. Nei, det er noe som heter forsinket søvnfasesyndrom, som det var også noe jeg lærte når jeg skrev denne boka. Det er i tenåra så begynner, altså barn blir jo søvnig mye tidligere enn voksne, sant? Men så kommer tenåra, og da blir de plutselig søvnig mye senere. Og vil også da være trøtte om morgenen. Det er sikkert på alle som har tenåra i hus kjenner til dette, men det er faktisk, det er biologi da, sånn er livsfasen på en måte. Men vet du hvorfor? Altså hvorfor? Nei, det vet jeg ikke. Matthew Walker, som er en sånn ledende søvnforsker, han sier at eller han antar da, han har en teori om at det er fordi at tenåringer skal løsrive seg fra de voksne, og dermed skal få denne tida for seg selv da, men det er jo litt sånn, ja. Det ser ut som en privatteori. Ja. Ja. Er det noe slags håp her i den forstand? Nei, det er ikke. Nei, det er greit, bare ligg der. Sånn.
Altså, er det på gang noen slags større bevissthet i helsevesenet, for eksempel i etterkant av at det kommer en sånn bok, og at dette er et voksende problem? Jeg føler at boka har liksom satt litt sånn en lyskaster på dette her, da. Det gjør jeg, men det er fremdeles en lang vei å gå, og folk har ikke peiling, altså. Og jeg driver fremdeles og liksom prøver å misjonere om denne her kognitive atferdsterapien, som er liksom den behandlingen alle søvnforskere er enige om fungerer. Men det er liksom ingen som vet det, og folk, alle som jeg har vært i kontakt med, de får ikke hjelp av fastlegen sin, og de vet ikke hvor de skal gå hen. Og de er liksom inn i dette her hamsterhjulet som jeg fortalte om, da, med sovepiller og yoga og meditasjon og te. Altså de klarer ikke å bryte den sirkelen. Så vi har en lang vei å gå. Og til alle oss som ligger der og tidligvis ikke får sove, hva skal vi gjøre da? Skal vi bare slappe av? Nei, altså... Det er det beste. Slutt å bekymre deg. Nei, altså, å ligge våken, det gjør vi alle sammen. Da. Så man skal ikke begynne å bekymre seg for søvn, for folk flest har jo et ok forhold til søvn. Men hvis du har insomni, sånn som jeg har, så er det fint å få det på det rene med en gang, da, slik at du vet hva du skal gjøre, og hvor du kan, altså, hva hjelp du skal oppsøke, liksom. Ja. Og da kan du starte med fastlegen, og hvis fastlegen ikke vet noen ting, så får du opplyse han og gi han den der boka. Ja, da må du gjøre som jeg gjorde, det jeg skriver i boka. Jeg måtte gå rundt bak han, liksom, og så skriv det og det og det, liksom. For han visste ikke hva han skulle gjøre med meg. Da tror jeg at jeg egentlig skal, hvis ingen har sovnet, nei, pling! Skal jeg takke for at du kom. Takk for at du kom. Og så ønsker jeg absolutt alle en god nattsøvn i natt. God natt.